Mitt navn er Aksel Larsen. Jeg har tenkt å snakke litt om hvordan bearbeide lyd. Vi skal ta for oss Audacity, som er et gratisprogram til behandling av lyd. Jeg har satt opp noen punkter som jeg tenker er viktige når vi skal spille inn lyd. Når vi skal spille inn lyd, er det viktig å stille inn riktig nivå på mikrofonen før opptaket starter. Og da unngår vi å klippe signalet. Jeg vil anbefale å gjøre en testinnspilling for forsikring om at mikrofonnivået er rett, og det ikke er poplyder eller klikkelyder. Hvis det er poplyder, sånn så spesielt på P og sånne ting, kan det komme sånne svære pop som du ser på innspillingen. Og måten du kan unngå det er at du fjerner mikrofonen litt lenger bort fra munnen. Prøv å unngå bakgrunnsstøy og spille inn i god kvalitet. Og så er det at vi normaliserer opptaket. For å få et høyt nok lydnivå er det viktig å normalisere lydnivået på lydfilen som du har spilt inn. Unngå stor variasjon i lyden slik at jeg må skru opp og ned på volumet. Det kan fort bli for lav lyd for mobiler, nettbretter og bærbare PC-er som har små innebygde høyttalere. Lag produksjoner med en god nok kvalitet til TV og radio. Vi skal ta for oss en del nyttige verktøy som finnes i Audacity til å forbedre lyden. Vi skal blant annet bruke en kompressor. Vi skal bruke normalisering. Limiter. Vi skal også bruke en funksjon som heter støyfjerning. Og equalizer. Så da kan vi gå i gang med å laste ned Audacity og de andre verktøyene som vi skal bruke. Nå skal jeg vise hvordan dere gjør det. Nå skal vi installere Audacity, og vi skal finne da programmet som vi skal installere. Gjør et søk på Google. Og SourceForge.net. Det er riktig adresse. Her har vi da hjemmesiden til Audacity her i Norge. Hvis vi går på hjemmesiden, mange vil møte denne hjemmesiden her. Når vi kommer her, da finner ikke vi så lett alle de effektene som vi har lyst til å installere. Så vi skal stå på den last ned-siden. I vårt tilfelle Windows. Og her har vi Audacity .exe-fil. Klikker vi på den. Når den begynner å laste ned, klikker vi oss tilbake. Går vi litt lenger ned. Vi har lyst til å ha lame MP3-omkoder, som gjør at vi kan åpne MP3-filer, redigere MP3-filer, eller lage MP3-filer, eksportere. Da går vi til Lame Download Page. Da skal vi ha Lame versjon 3, sant? 399.3 for Windows. Og så ønsker vi å ha FFmpeg. Den har vi også lyst til å laste ned, for da gjør at vi kan åpne MP4 videofiler. Du kan åpne lyden til de videofilene. Så vi ser sant, den er jo kompatibel ved Audacity 206 og oppover. Ok, da har vi fått hentet de typene her. Og så har vi en til vi har lyst til å laste ned. Og det er Chris sin dynamic kompressor. Da skal vi ta og installere det. Da går jeg til snarveien som jeg lager til for nedlastinger. Og så åpner jeg Audacity og installerer den.
trenger ikke kjøre den ennå. Så installerer vi Layman. Det er den som gjør at du kan eksportere til MP3. Og så har vi også FFmpeg, som gjør at vi kan eksportere til en rekke andre formater. Veldig greie i tillegg å ha med til Audacity. Det som gjenstår da er å installere Krist Dynamic Compressor. Og da skal vi pakke ut denne zip-filen. Og den utpakkede zip-filen, der ligger det to filer. Den ene er for Mac, og den andre for Windows. Vi tar og kopierer denne som heter Windows. Lukker vi den. Da må vi finne det stedet vi skal plassere denne filen. Denne plug-in. Da går vi til Audacity her på skrivebordet. Høyreklikker. Egenskaper. Åpne filplassering. Plugins. Og så limer jeg den inn her. Kan jeg bare lukke den. Så åpner vi Audacity. Nå skal vi ta for oss hvordan du setter opp Audacity og får de riktige innstillingene her. Jeg har et headset som heter Microsoft. Det heter LiveChat. Da velger jeg det. Samme på mikrofon. Her velger jeg LiveChat, Microsoft LiveChat. Det som jeg har. Du må jo velge utifra det som du har. Vi skal ha en stereo. Et stereoopptak. Det andre vi skal sette prosjektet, kan du si, hvilken kvalitet vi skal ha. Hvis vi sitter den til 24 bit, 44.100 Hz, så det er god kvalitet. Ok. Vi skal nå ta for oss å se litt på nivåjusteringen på mikrofonen. Hvis jeg klikker her, så kommer levelet frem. Men som du ser, så er det litt lite. Så det vi kan gjøre, vi tar markøren hit til dette punktet her, så holder jeg venstre musetast inne, og så drar jeg den bort helt til enden her. Nå ser vi levelet ganske tydelig. Det som jeg kan si om disse levelene, det er at vi ønsker ikke at opptaket er for høyt. Så det overstiger 0 eller 100%. For da vil det klippe, og du vil få meget dårlig lyd. Det er ikke noen god idé. Vi vil heller ikke at det er så lavt at du må øke lyden noe veldig etterpå, for da vil det øke masse ut av bakgrunnsstøyen. Så vi ønsker det at lyden skal være justert slik at nivået er rundt en 6 på det høyeste, og mellom 12 og 6. Da har du litt å gå på. Alt etter hva du snakker om, sant? Eller snakker med, holdt jeg på å si. Om det var et intervju eller hva det var. Så har man litt rom for variasjon i lyden. Når det gjelder justeringene, så her er det du justerer volumet på opptaket. Minus og pluss. Når vi nå skal spille inn, trykker vi på den røde knappen, og vi ser nå at innspillingen har begynt. Og det som vi ser her er jo nivåene på innstillingen. Og det er alltid greit å kunne følge med litt på det nivået. Hvis vi legger merke til den blå linjen her, det er for å gi en sånn tydelig pekepinn på sånn noenlunde hvordan du ligger på nå. Og det justerer seg litt etter hvordan toppen er og så videre. I mange situasjoner når du spiller inn, så vil det variere en del på nivået på lyden. Og da er det veldig greit å kunne bruke hjelpemidler eller verktøy for å få en mer jevn lyd, sånn at vi får en god kvalitet på det. Og som vi nevnte i introen, så var det veldig viktig det med å få et jevnt lydnivå, så vi unngår at folk må skru opp og ned på lyden.
Så la oss nå se hvordan vi skal behandle dette opptaket som vi har gjort her. Trykker jeg på stopp. Vi skal nå ta for oss noen funksjoner i Audacity, hvordan du klipper og fjerner uønsket lyd, for eksempel. Og hvordan du zoomer inn og ut. Så du tar for oss zoom inn og ut, så holder du inne kontrollknappen. Så ruller du foran med hjulet, så zoomer du inn. Ruller du bakom med hjulet, så zoomer du ut. Dette er jo veldig nyttig når du skal for eksempel finne ting som du ønsker å fjerne vekk, og få en nøyaktig klipping. La oss vise et eksempel her. Hold inne kontroll, ruller frem med hjulet, jeg har lyst til å fjerne vekk noe. La oss si jeg har lyst til å fjerne vekk dette her. Nå trykker jeg ned og holder venstre museknapp nede, mens jeg drar musepekeren til en ny posisjon. Slipper. Og så nå tar delete, så fjernes den vekk. Hvis jeg nå hadde fjernet for mye, så kan jeg gå opp og redigere angre slett. Og så kan jeg foreta justeringer. Du ser nå når jeg holder den datamusen hit, musemarkøren der, så forandres det til en pekefinger. Hvis jeg nå holder inne venstre musetast, så kan jeg dra det grå til litt mer nøyaktig og finne punktet. Samme der. Og så delete. Og så kan du da gå gjennom opptaket ditt og for eksempel her, hvis det var hosting, markerer jeg det, og holdt en venstre musetast inne, så slapper jeg den etter han har gått forbi, og da ser vi det som er grått, farget grått, det er det som blir da tatt vekk når jeg tar delete. Så zoomer jeg da tilbake litt, sånn at jeg får litt mer overblikk. Nå skal vi ta for oss en av disse effektene. Og da skal vi ta for oss kompressoren. Og vi skal normalisere lyden. Vi skal bruke limiteren. Og vi skal fjerne støy som er i bakgrunnen. Og så skal vi til slutt behandle med en EQ. Første vi gjør er om at vi må jo markere all lyden, og det gjør vi med å klikke med venstre musetast en gang på dette grå området, så alt markert. Effekt. Compressed Dynamics, det er den som vi installerte. Og her er en setting som jeg vil anbefale. Den er egentlig, jeg har økt compressor ratioen litt grann. Utgangspunktet ser en sånn ut når han blir åpnet. Den blir nullstilt hver gang han blir lukket. Så sånn slik ser han ut i utgangspunktet. Men jeg øker den til 750. Og så klikker jeg OK. Nå ser vi at han har fått økt opp lyden litt. Vi tar effekt. Nå bruker vi normaliseren. Og da skal vi ha en verdi ut av minus 1. OK. Hvis vi nå ser på opptaket, så ser vi det er noen sånne tynne topper som dukker opp her. De har vi lyst til å dempe litt ned. Og da bruker vi limiteren til å dempe de. Da kan vi legge en verdi på 2,5. Da kan vi bare skrive det. 2,50. OK. Nå har vi da brukt kompressor. Vi har brukt den normaliseren, og vi har brukt limiteren. Og nå skal vi ta oss og bruke støyfjerningen. Da zoomer vi inn til et område der det kun er støy. Og det fant jeg der.
går vi på effekt, støyfjerning, get noise profile. Det vi nå har gjort, vi har sagt, det er området som er grått, det inneholder støy. Og vi vil at den støyen som er farget med grått skal nå bli fjernet fra hele opptaket, og da må vi markere alt først. Effekt, støyfjerning, og nå bruker han det samplet som han tok der. OK. Så fjerner han den støyen. Det vi har lyst til å gjøre nå, nå har vi lyst til å fjerne noen lave frekvenser som er uønsket. Og da skal vi ta igjen og bruke effekt, og vi skal bruke EQ-en. Det som jeg vil anbefale er at man demper de laveste frekvensene, 20 Hz, 40 Hz og 60 Hz. Og fra 80 der man får lov å være i fred. Og så kan vi dempe 20.000 og 16.000 her. Og så kan vi øke den litt på 800 Hz, og så litt på 8000 Hz. Det vi gjør her er å dempe frekvenser som er uønsket, de lave, som ofte lager rumlelyder. Og så har vi også dempet toppene på diskanten. Og du kan jo da lagre dette her som en setting. Da tar du rename. Gir den et navn. OK. Hvis jeg nå trykker OK, så blir de settingene satt i verk. Og siste finpust nå. Gå til effekt. Normalize. OK. Nå har du en fin, et veldig fint volym på denne lyden her. Og det egner seg godt til å dele på podcast og mange ting. Det som jeg ellers kan tipse om er at det er lurt å for eksempel lage en video. Så kan du importere lyden fra videoen inn i Audacity. Og så redigerer du den her og fikser på den. Og så lagrer du den som WAV. Og det skal vi nå ta og gjøre. Går vi til fil. Export selected audio. Den skal vi lage som WAV. Test. 1. Bare gir den et navn. Lagre. Igjen. Gi den et navn. Tag, det er jo sånn at når folk spiller av denne filen, så kommer det frem informasjon, hvem som synger, og så videre. Så nå bare vise et eksempel, men her hadde jeg skrevet artistnavnet, sant? Og jeg hadde skrevet sportittel, albumtittel, og så videre. Og nå gjør dette bare for å demonstrere for å vise. La oss si du har lyst til å dele dette opptaket på en podcast eller litt langt. Da hadde det vært fint å eksportere det til MP3. Og det var derfor vi installerte den LAME. Igjen, eksporter selected audio. Men nå skal vi eksportere det som MP3. Vi skal gi litt navn. Og så gir vi den endelse MP3, siden det er det. Og så skal vi gå på valg, for her skal vi gjøre innstillinger. Vi har lyst til å ha en konstant, og så har vi lyst til å ha stereo. Kvaliteten på 128 er god nok når det bare er stemme og vokal. Hvis du nå skulle ha musikk da, så ville jeg gått opp til 192. Men
det er tilstrekkelig med 128 på bare stemme. Og det er jo også greit å ikke gjøre filene større enn nødvendig, så de raskt streames. Ok. Så lagrer vi den. Igjen. Her kan vi skrive inn verdiene. Du kan også lagre en sånn verdi som du har, så lagrer du den. Så nå har vi lagret denne filen både som MP3 og WAV. Nå kan jeg bare lukke dette her. Så her har vi testvaven. I mange situasjoner når du spiller inn, så vil det variere en del på nivået på lyden. Og da er det veldig greit å kunne bruke hjelpemidler eller verktøy for å få en mer jevn lyd, slik at vi får en god kvalitet på det. Ja, så vil jeg da si, det er stor forskjell på profesjonelt utstyr med profesjonelt lydkort, profesjonelle mikrofoner, og så gjør samme tilsvarende prosedyre. Men jeg vil si at det var et greit resultat med tanke på at dette er jo svært billig utstyr jeg bruker, og at du kan få forbedret lyden en god del. Da du får fjernet støy, og du får litt mer klar og fin lyd. Så dette var mitt tips, hvordan dere bruker disse tipsene. Lykke til!